Med kun to uker igjen til åpningen begynner ting å falle på plass for Silleia-sjef Andreas Risanger Mæland. Her skal man ha konserter onsdag, torsdag, fredag, lørdag. Og på fredag og lørdag blir det også familiekonserter på dagtid her, gratis. Og nå i går så fikk vi jo svar på hvordan restriksjonene vil være i festivalperioden. Og vi skal ha 1000 mennesker her inne på Rådhusplassen sittende. Og siden vi ikke går til trinn 4, og det ble jo annonsert i går, så blir det to kohorter på Rådhusplassen. Så det blir to separate innganger og utganger. Og et skille i publikumsmengden, sånn at en kan holde den avstanden som en skal. Og i år blir Silleiasen preget av koronarestriksjoner. Likevel, festivalen blir langt større enn fjorårets. Definitivt. I fjor så hadde vi ca. 40 arrangement, med smått og stort, og 3000 publikummerer inne. Mens i år så er det tilnærmet et normalt program. Altså vi har et veldig stort program. Vi bruker like mange hotellrom som i 2019, og et veldig bredt tilbud. Så ja, dette blir tilnærmet en normal festival, men restriksjonene er jo fortsatt, og pandemien er fortsatt, og det tar vi hensyn til. Flere av konsertene er allerede utsolgt. Mæland påpeker at folk ikke bør vente for lenge før de sikrer seg adgang til de mest populære artistene. Av de arrangementene vi har, så er det 10 konserter som er helt utsolgt allerede. Blant annet er Gabrielle her på Rådhusplassen og utsolgt. Og det er ganske få billetter igjen på Hellbillies, som skal være på åpningsdagen på onsdagen. Og de andre ligger hakket ihjel. Men dette gjelder ikke bare på Rådhusplassen, det gjelder også på veldig mange av de andre stedene. Så det en konsert som er utsolgt her på Rådhusplassen, og 9 på andre steder som er utsolgt allerede. Så folk bør kjenne sin besøkelsestid? Ja, jeg tror jo at det vil bli en stor glede å besøke årets Silleias. Jeg tror det blir en fantastisk opplevelse. Men jeg er jo redd for at mange skal kunne gå glipp av det fordi de er for sent ute.